Der, ja. Da har jeg kommet meg ut på Bergensisen, ja. Det har faktisk vært minusgrader såpass lenge her at det har blitt tjukk og fin is. Sikkert 20 cm is. Men jeg har med ispiggene likevel, for sikkerhets skyld. Så skal jeg rett og slett prøve å pimpelfiske litt etter abbor. Jeg finner et abborvann her i Bergen hvor det er ganske bra med fisk. Da kjører jeg en helt vanlig pilk. Altså en 10-15 cm fortom i fluorkarbon. Og under der så har jeg en liten mormyrska med en maggot på. Den har jeg montert på en helt vanlig pilkestikke med en sånn mormyrska nappindikator foran. Det skal være litt lettere å se nappa, for de tar ganske forsiktig her. Se om vi klarer å få filmet litt at vi fisker her. Pleier å dunke pilken et par ganger i bakken når jeg kommer ned. Der var den på med en gang. Åh, den er for treig. Der. Der var vi. Fin liten abbor. Det er sånn ofte den størrelsen man får når man er på isen. Fine å spise, og fine som gjeddagen. Sånne små maggot. Nå er det egentlig en fluelarve. Her er rød, finnes i hvit. Og en litt mindre variant som vi kaller for pinkis. Og treet. Det er maggoten, og så prøver jeg at det er to sånne små svarte prikker i enden på den. Så prøver jeg å tre kroken omtrent mellom de to. Altså, hvis du først får en i et høl, da er det sjelden at jeg er alene. Jeg pleier egentlig ikke å bevege så veldig mye på pilken. Det er mange som sitter og jobber opp og ned i et kjør, men jeg holder den ganske stille. Jeg ser kanskje litt opp og ned hvis ikke jeg får noe, og så er det litt lettere å se nappa når jeg ikke må flytte så mye på kroken. Mulig han tok maggoten min nå. Ikke gjør sånn, hiv alt snøret ut på isen. Da blir det kluss når du skal ha det ute igjen. Det går jo også an å bruke en sånn varpestikke. Det er ikke jeg noe flink til, for jeg liker best å kjenne nappa i handa og ikke se de på den her nappindikatoren. Så da går jeg glipp av en del napp, men sånn er det når du er en dårlig fisker. Jeg kan jo vise litt sånn i grovt hva det er jeg har med her. Jeg har med et par ekstra stikker. Samme oppsett med en pilk øverst. Også en mormyrska, ca. 10 cm under. Det er en øse i metall for å få ut isen av hølet. Så har jeg med maggot og ispiggene, så jeg kan dra meg opp på isen hvis jeg skulle dette uti. Sammen med et bor. Bruker 150 mm i dag. Her er det litt større abbor. Da er det litt kjedelig å ikke få den opp av hølet hvis du har boret med 110. Så har jeg en stolsekk som jeg sitter på, og putter fisken oppi på siden her. Skal prøve oss på et nytt høl her. Veldig fint vær i dag, kan du vise det.
Sol og ganske blå himmel. Nå begynner sola å gå ned. Klokka nærmer seg 3 her. Så de der små nappa der er det fordelen med nappindikator, for den hadde jeg ikke sett eller kjent. Ja, det jeg har sett de her proffene gjør. Jeg var med på sånn isfiskestevne her for litt siden, og kom på omtrent så langt bak det gikk an å komme. Hadde vel et par stykker bak meg som var i barneklassen. Og da så jeg at de som er proffe, de sitter og nistirrer på nappindikatoren hele tiden. De sitter ikke og suller på mobilen og blar på VG og driver med andre ting. Se på indikatoren, og så gjør de mottog med en gang. Jeg sa det vel i stad, men nå er jeg i et vann hvor det egentlig ikke skal være abbor, så det er noen som har satt ut. Bergen heter vel Bjørndalskjønna. Bitte lite vann rett ved siden av bilveien her. Så her tar jeg opp all fisken, så bruker jeg den som agn. Masse fin abbor. Fikk et par til også som jeg har brukt som agn.